Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Torsdags Ekstra. Yes, da det den store dagen. Jeg vet ikke om folk har ventet mye på dette her siden forrige gang. Men i dag så skal vi prøve å lure meg ut den der gravemaskinen da, ned, og så grava. Jeg har pratet med en butikkmann om jeg skulle få låne litt utstyr til å kjøre masse med. Han kunne ikke love oss at vi fikk lånt, lastebil, for det var han usikker på. Men vi skulle i hvert fall få låne utstyr da. Så da skal vi da se hva det byr på. Så denne turen ned, den kommer til å bli super lang. Det mener jeg, altså, for jeg må kjøre så forsiktig. Så jeg tror jeg skal ta første kjøringen til min Nemmerhus i offscreen, og så bare se oss med når vi kommer om Nemmerhusplassen vi skal grave. Sånn! Nå nemmer vi oss med stormskritt. Det har gått slik hertast greit hiten til. Litt problem på turen har vi jo hatt, så, men at det har vært smalt, at det har nesten stått fast, og ja. Så, men slik overalt så har det vært en ganske grei opplevelse dette her. Men, det er et veldig stort men her. Jeg må nok ha meg en annen maskintralle til den graveren her også, for dette her går ikke an. Han er alt for smal, den hengeren, og så er han så forferdelig veltete. Altså, det er så, han er så veltete at det er dumt, vet ikke han. Så, oi. Dra deg bare bort dit. Kom og se. Her, ja. Her er en på tur til å via sklita. Sånn tå fort som rakkeren, Thor. Her, ja, kom her. Hva skjer her, da? Sånn. Herregud. Uff. Sånn. Da, nå er det ikke noe mer jeg bør klage på, for nå har jeg kommet meg fram. Åh. Det der var en forferdelig tur. Forferdelig tur, folkens. Men gjort er gjort. Sånn, da skal vi bare stoppe maskina, så skal vi parkere traktoren. Jeg har pratet med butikkmannen, og det var traktor og henger vi skal få låne til han. Så da er det da greit, da. Men jeg lurer litt på traktoren her, da. Si det. Kanskje jeg kan kjøre inn her, sånn. Ups. Det skiltet, det var ikke jeg som kjørte ned. Sånn. Så kan vi bare høre med hun eller han inne her, om det er greit at traktoren bare står her. Så jeg skal bare prate litt med deg. Sånn. Det var greit at Massing kunne stå der, så da skal han få stå der. Sjekk den da. Dette synes jeg var positiv overraskelse å få løte å kjøre. 47,55 firehjulstrekk med lasteapparat, brakketter og hele greia. Går litt sakte, men sterk som en okse. Traktor han skulle legge ut for salg, så denne kunne vi få testkjøre og sjekke at det ikke var noe feil på oss. Så, men huks på da, folkens. Dette her er ikke en, dette er ikke et dagsarbeid, altså. Dette her må utdeles på flere episoder. Vi har ikke sjans i havet til å kunne gjøre dette slik fort og gale. Nei, men i alle landa. Så, vent litt rann, skal vi se. Ja, folkens, det der var det du kan kalle for å drite på leggen, det. Akkurat der
Jeg hadde ordnet i stand dette der til å grave. Der fikk jeg ikke lov til å eie. Og så lenge ikke jeg ikke eide der, så fikk jeg neimen ikke lov til å grave noe der heller til det jeg hadde lagt ut selv. Så det var jo sånn, takk, takk skal du ha. Så jeg var ute på kartet nå og sjekket ut litt, og det er ganske mange plasser på mappet her han ikke kan eie. Det er faktisk forferdelig synd, fordi det eliminerer bort så veldig mange plasser man kan grave på for å få det realistisk og litt moro, da. Så til dere som hadde gledet dere til denne episoden her, jeg beklager til dere ifra bøtten til hjertet mitt, altså, for jeg visste ikke dette. Så der dummer jeg meg skikkelig ut, så det jeg har gjort nå, jeg har smekket lasteapparat på lånetraktoren, vi skal låne og bruke den i dag med. Så det vi skal gjøre, vi skal i hvert fall samle bunt om ikke annet da. Så får vi ta gravinga litt senere, så, men graving skal det bli, ingen problem. Så, men i hvert fall, da vet jeg ikke om det, og igjen, beklager, det var ikke slik det skulle være. Men. Sånn er det bare. Skal vi se, nå er vi vel egentlig rett ved våres nye gård og grunn, som vi kan vel egentlig kalle det fra hjemme. Litt usikker på hvordan vi skal lagre buntalten hen, om vi skal ta og sette deg ute på jordet, eller om vi skal dra deg inn på garn. Si deg, du. Thomas inn. Kanskje vi skal stable deg inn i den vika der. Vet du hva? Det tror jeg vi gjør. Det høres ut å være en plan. Starter vi med disse ut på jordet først, og så kan vi ta disse der, den som ligger i inngangen der til slutt. Så. Men, som sagt, dette her med den gravingen, ikke bryr ikke om det. Jeg skal lage slik at vi får gravd mye, mye mer, for jeg vet det er mange på kanalen som setter pris på graving. Så dere skal gladelig for det til å se mye mer graving fremover, altså. Så, men jeg må bare lage meg klar, så skal vi få en graving, altså. Og så... Det blir kanskje litt trøngt da, men vi fikser dette hele elmen. Der. Det var i hvert fall ingen plass som bugget til bunta våre støtte der, da. Så det er bra. Jeg har lagt merke til det opp til flere følgige ganger, at hvis du gjør en feil på bunt, holdt jeg på å si, at du setter bunt på en plass der det egentlig ikke liker å være bunt, og du verden, og det smeller i vegen. Er det som å klare å få denne her fornuftig maus, eller må vi begynne å dytte litt på den forsiktig? Og du, bunt. Sånn. Der. Og litt lett i bakstusen, den traktoren, men det går bra. Sånn. Beklager konsentrasjonsnivået mitt som går opp. Det er slik det er utallet i dumt nivå. Dytte meg litt på deg. Sånn. Ups. Du skulle jo ikke bli med uttatt da, din klon. Sånn. Jeg tror det blir greit å ha deg der, for denne garen er jo ganske trøng. Så det er jo ikke god plass her. Og da når vi skal ta et bunter og slik, så er det greit å drive litt borti der. Vi skal jo selvsagt ha ned avvanten vår. Det er jo der den skal være. Vi trenger den jo ikke oppe hjemme. Død, bunt. Nei, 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 nei. Nei. Hvordan skal han? Vet du hva? Den reiser den. Fy flate. Før en
dustbunt. Ja, ja. Da vet vi hva vi skal etterpå da. Da må vi kjøre en ganske god stubb og få hentet den bunten. Flat, altså. Ja, jeg skal gjøre det helt til slutt. Men det var dumt at jeg klarte å få han til å reise for oss. Jeg ikke fatter det, han lå jo slik til at han ikke skulle reise den der. Heldigvis så hørte han ikke på meg. Oh, ja. Der, prøver å treffe ganske greit på denne her da, så ikke denne her med finner ut at vi skal stikke til. Og drite Thor enda mer ut enn han har klart selv i dag. så her, ja. Ikke helt med disse buntaten. Så lenge han ikke, jeg vet ikke om de ikke har huksa en liten periode på FS 17. Når du hadde med bunter som begynte å slekse den der, og blaffere. Det var spennende det. For hver gang den bunten begynte å slek, så visste du at hvis du ikke gjorde ting rettikt, så... Altså, rumballekloa, den bare frika ut, og bunten frika jo enda mer ut, tok seg. Og da kunne det være slik at det bare var pang, så forsvant bunten ut av kloa. Det var opplegg, ja. Det var 13 bunt. Jeg kjørte 3 minus den. Jeg hadde 9 bunta da, skal det være. Dette her gjør meg fort, altså. Ups. Ikke så langt frem, Thor. Sånn. Og så var han faktisk veldig god, den traktoren her. Han var ikke... Jeg hadde egentlig tenkt at jeg må nok anskaffe meg et lødd, tenkte jeg. Reise opp og hente. For jeg tenkte da at han kommer til å bli lett tilbake. Men det er han ikke, altså. Stødig. Jeg kan kjøre ganske tungt, ganske høyt. Uten at han bryr seg noe nevneverdig om det. Og så var det eneste kanskje jeg kan klage litt på den da. Styringen, den var ikke mer enn det en trenger. Veldig, veldig dårlig styring. Dette er fullt rattoverslag, så det er liksom sånn der, hvis du har trange plasser du skal bruke den, så er det feil traktor å komme med. For, ja, han er ikke noe særlig snill på det. Men nå skal vi prøve oss her, før hun dummer oss mer ut. Vi tar den av bunten som ligger der, for når jeg kommer nemme den der med kloa mi, så skal jeg vedde på at det skjer noe rart nå, altså. Du kan forstå hvis det skjer her. Så når vi kommer nemme med kloa, så akkurat som bunten løsner. Ja, så her, på bunten. Merkelig greier. Ups. Sånn, ja. Åh, det var flaks. Hold på å miste den, jeg. Nå stikker kroker. Skal vi ta bedre tak på den da. Nå når vi vet den ikke sjanser å reise så langt. Sånn. Der. Så lurer jeg litt på i dag, når vi er ferdig med å kjøre bunt, så tror jeg kanskje vi skal ta oss og begynne å kjøre ned litt utstyr i dag. Vi kan jo ta oss og tappe ut og kjøre ned avvanten. Litt utstyr til den, Adwell som skal ned. Og så, jeg vet, vi skal jo egentlig være oss til å hente gravmaskiner og slik, men det gjør vi ikke i dag. Gravmaskiner og stormaskin kan egentlig bare få lov til å stå nede der. Så kan vi eller annet hente det ved behov. For da prioriterer vi nå å bli ferdige med dyr, og så skal jeg fikse alt dette her med den gravingen jeg har. Og skal ikke få... Jeg tror kanskje jeg skal klare å fikse dette nede der med Vice da. For jeg kan gå inn i editoren, og så kan jeg ordne slik at det landet kan bli kjøpt. Og nå skal vi fikse. Men da skal jeg ta oss og kjøre som vi har hatt et par bunter i, og så skal jeg komme tilbake og sjatt, så skal vi videre i arbeidsdagen vår. Sånn, folkens. Da er det at to bunter.
Så jeg har sett og tenkt litt mens jeg drev og kjørte her, og komme på en ting, og det er da at jeg kommer sikkert til å få spørsmål hvorfor begynte du ikke på en ny episode når det var så kort du hadde filmet, i stedet for å vise det der og slike ting. Jeg er den som liker å vise feil, fordi hvis det er slik at andre prøver å gjenskap av det jeg gjør da, og slike ting, så synes jeg det er ordentlig å vise. For da slik som på den mappen her, hvis det er noen trikken som har tilført at de kan legge ut jord selv, og de kan tenke at der vil jeg også prøve, og slike ting, og så har ikke jeg sagt ifra at det ligger en feil, og bladdi-bladdi-bla, og ukebla, ikke sant? Så jeg synes det er mye hyggeligere å vise folk at jeg med gjør feil. Da noen motsigelser på det. Og det at jeg gjør feil, det deler jeg mer enn gladelig. Jeg vil ikke være slik som fjerner mine egne feil. Mye mer ekte, mye mer tett å vise frem litt feil, altså. Sånn, jeg har begynt å få ganske bra teke på å stable der buntaten. For når jeg skal ha deg på plass, så vet du ikke hva jeg gjorde der. Da bare sklei jeg deg inn med den ene armen på bunteklova. Fabelaktig greier. Og så var han, som sagt, selv om han var litt slik kronglete og dårlig sving, så var det en god traktor å bruke. Faktisk den første traktoren jeg har sett og koset meg med når jeg stabler bunt. For stabler bunt her i spillet er noe jeg ikke liker. Det er faktisk min arch enemy in the game. Fordi jeg synes det, i spillet mangler den der dybde-biten. Du får ikke dybdesyn, og det blir vanskelig generelt sett å gjøre det fint, da. Men nå i dag så er det bare innenfor det her. For der har jeg akkurat røkket bort dit, da. Eller går det akkurat ikke? Og da. Og der du! Det er bra, da skal vi ta oss og bare sette opp, for vi bare parker traktoren nede her. Så skal vi få hente avvanten, tenker jeg, og så skal vi få kjørt den i hand. Så skal vi gå over og se hva vi trenger for å faktisk kunne begynne med kyr ganske fortløpende. Jeg tror vi mangler elg. Det kan vi jo kanskje få kjøpt hus, da. Så kanskje vi skal kunne få inn dyr. Så tidlig som allerede neste episode. Det ble fint. Det var veldig fin den traktoren der. Massen er med kjempefin, altså. Men da skal jeg komme meg opp, og så skal jeg finne frem avanten. Og så sjåes vi om ett sekund. Da! Vi skal ha med oss nedover mer verktøy til den maskinen her. Vi kommer til å skulle ha med oss skuffe, pallegaffel og litt smådiverse. For det trengs, for vi trenger jo å rydde opp og ordne det der. Men slik i all start, så er det jo det vi trenger er jo buntepigg. En slags merkelig greie som kommer opp på siden av den der. Jeg har ikke lagt merke til før nå. Ja, vi får se litt slik i stedet. Nei da, så denne maskinen her, den skal få gå mange timer ned i nye plassen vår, og som sagt, vi skal planlegge litt nå da. Så jeg skal vel kanskje ta med en liten telefon, og så få sett om jeg kan få kjøpt. Jeg tror vi gjør sånn det. Sett om jeg kan få kjøpt med noen helmbunter. For det hadde jo vært innenfor å kunne tatt inn dyr ganske kjapt. Men jeg skal kjøre resterende til å stubbe ned. Da er vi her. Jeg har bestilt meg litt deler til den avanten. Jeg har bestilt meg noe arbeidslys bakover og arbeidslys fremover. Og så litt blitselys. Fordi vi skal ha med oss denne her rundt omkring på oppdrag til slutt. For det er jo en maskin vi kan bruke til alt mulig rart. Så man kan ha med skuffe, ikke sant? Så kan den jo være med rundt som en mini-laster. Dermed eventuelt... Og her sto hengeren, ja.
Dermed eventuelt ikke kommer til med gravemaskin. Skal vi se. Den der hengeren, den må jeg flytte dessverre. For jeg hadde meint jeg skulle parkere inn av vanten under der nå, slik at den står bak låste dører. Og det kan vi gjøre med den der... Det kan vi gjøre med den der Ferguson med. Fy flate, og det knaker i den traktoren der når den starter. Rå lyd da! Faktisk ikke noe annet å si om det. Må se. Og kan nu følge med på hva den gjør i hvert fall. Det er første prioritet som regel på alt. Sånn. Nå henger den skulle være tømt med, ser jeg. Tror vi bare parkerer jondyren her. For her står den i hvert fall ikke i vegen for noen. Sånn. Og med parkbrems, da står du, ja, det er bra. Da kan vi begynne å få plassert litt utstyr her. Helt egentlig den gravmaskinen der også. Tror jeg kanskje hadde gått inn i kjelleren, men hun er vel for lang i armen. Sånn. Ja. No tull. Der! Da er vel den maskinen der parkert fint. Så skal vi hente Ferguson. Var det utlampe, eller? Den lampa, den knappen der, etter. Ja. Ja, ja. Vi fikk ikke slått den til å ha til den. Se på den, du! Det er god gammel gråtas med bensinmotor. Så det er kult, skal vi se her da. Denne her skal vi ha mye moro med fremover, så jeg har allerede plan til hvordan vi skal bruke den til. Så den skal få løte å være med denne traktoren her. Også så fin da, en helt ny opppussa. Og han skal få stå parkert turt og fint. Sånn, du skal få stå her egentlig og kose deg. Sånn, han er jo ganske lik 135 vi har. Men dette her er jo egentlig starten på Massey Ferguson 35 gullfisk og 35 X og den gjengen der. Så til dikkene som gjerne bor på et gårdsbruk som har vært i bruk siden 50-tallet, så i hvert fall anti så har de ikke en slik en, eller så har de ikke en hatt. En til å dele inn. Sånn, kanskje vi skal være litt ordensfolk lel da. Vi får ta oss og tømme den der dumme hengeren. Men egentlig så hadde jeg ikke behøvd å drive og drage meg rundt dette lasteapparatet. Rumballeklo, ja. Men så tror jeg vi rett og slett klemmer til den først. Så rygger vi så vidt det. Sånn, og så klemmer vi til å laste apparat. Sånn. Fordi når vi ikke skal drive med noen lastergreier, så trenger vi ikke ha på den. Men da, det var ganske tøft oppsett da, med den Bailey-hengeren på jondyren med. Jeg vil ikke si at det var så dumt. Så for å kunne følge opp alt som er med gras og slek her og videre fremover, så skal vi ha fått kjøpt oss inn en kunstgjøselspreder som vi kan få gjøsle opp jorduten vår frem til vi har nok mengder flytende møkk til å kjøre på. For når vi får inn kyr og de får stått på bås en stund, så blir det jo selvsagt møkk som vi kan kjøre ut flytende. Ups. Nei, men det var voldsomt da. Herregud, har du ikke sett noe så dårlig rygge, eller? Sånn, tror du det var der vi kunne fått tippa? Nei, det er litt lenger frem. Ja, skal du tippe, eller? Åja.
Nei, men i alle land da. Der kom en, beklager. Det er en eller annen slags på den henger, jeg merker det nå. Det er en bug, for jeg kan trykke, og så må jeg bare sitte og vente. Plutselig, helt slik som han gjorde nå, sånn der helt utover det blå, sånne merkelige greier, så lot den se selv at den startet å tømme, da. Jeg ikke fatter det der. Men det kan jeg fikse opp i, da. Jeg kan prøve også å få... jeg kan prøve å sjekke i GE om det er noen feil der som jeg kan få fiksa på. Vi tar altså rygget den hengeren inn her da. Hvis han ikke blir stående ute i vegen, fordi at det kjører jo folk forbi her, så de må jo ha muligheten til å kunne kjøre forbi uten at jeg sperrer deg med hengerudrag. Ja. Det tror jeg faktisk ble innenfor. Ja da, det ble det. Hihihi. Da kan vi parkere Jondin. Lurer på jeg. Kanskje vi skal ta oss og kaste den inn her i verste. Han er jo ikke vår, så kanskje er greit at den ikke står ute i vær og vind. Og ja, dette her er kanskje det kommer noen som er litt sjalluge på en slik type traktor og tenker at den tar jeg. Sånn. Der skal bråkemakeren få lov til å stå. Kul bråkemaker, altså. Det var ikke noe negativt ment det der og der. Fy flate, jeg gleder meg til at man kan begynne å ta i bruk verste her. Sveiseapparat og alt mulig rart og verktøy og benkbor. Og jeg så man har jagget med dreibenk her også. Så han som eier det før her, han har hatt støyer tydeligvis. Er det noe oppe her da? Nei, det er tomt. Ja, men det er bra. Da har vi fått gjort litt lel i dag da, selv om det ble stikkomvendt og det jeg egentlig hadde ment vi skulle gjøre da. Men jeg regner med da at de kan sette vel pris på at det kommer en episode duttene ut i stedet for at det ikke skal være noe. Så, da skal jeg komme med oppåt det, og så skal vi ta fram 135, fordi at vi har litt småtteri, vi skal rydde opp i, oppe på gården. Sånn, jeg tenkte som så at vi skal i hvert fall ikke miste kontrollen på å ha det ryddig og trivelig oppe her, fordi hvis vi mister kontrollen på det nå, så blir dette her noe slags søl. Så det er viktig å rydde opp litt, så nå skal vi, jeg har med meg den der eldste der bak, så skal vi ha inn den, og så skal vi reise ned, så skal vi hente den der han Kevin unfolda inni der, så får vi håpe da at det er lettvint for å uttatt, sånn at hun ikke står fast. Og så er det den dumme maskinen der, ja. Den med skal vi ha kjørt på... han ville kjøpe en butikkmann. Han ville gi 30 for den. Så da skal han få løte det. Så vi skal få lest den opp på henger, og så skal vi få kjørt den i en dag ganske fortløpende. Kanskje så tidlig som neste gang. Vi må jo ned til den uansett, da. Fordi vi må ha mer utstyr, vi må ha... for å kunne lage powerfood til dyra våre, også forhåpentligvis kanskje han kan anskaffe hernbunt da. Det hadde vært fint. Skal vi se her nå da, hvor mye tull dette her kommer til å skape seg. Skal vi se. Jeg håper det går greit. Så. Kryss fingrene, folkens. Åh, der sto jeg fast. Hva så? Kom an da. Men i... Sånn. Hjemme ut nå da. Yes! Åh, det var bra. Jeg var så nervøs for akkurat den der altså. For at jeg så for meg at de kom til å måtte bruke noe voldsomt med krefter på den. På grunn til at den tok i taket og reisverk og slike ting, men da var det bra da at de slapp det. Åja. Jeg tror jeg skulle ha fiklet bittelitt på dieselpumpa mi, for dette var smertefullt. Kom igjen da.
Vis folka hva du kan, good old Massey Ferguson. Og ja, sånn. Så skal vi ikke fullt så tidlig, men nei, ikke der. At jeg klarte det der da. Skubbe bort inn. Sånn. Så, det siste vi skal gjøre nå, nå skal vi ta inn den såmaskina. Når den er inne, så skal vi parkere 135 nedalt i skuret sitt. Kanskje vi skal kjøre inn traktoren av Stolife med. Så ikke den, den står ute. Når jeg først driver og rydder, tenker jeg. Så er det egentlig mer enn å være der, går den inn, eller er dette egentlig bare noe slags svada, Tommy? Det der er bare noe svada, fordi at hun går ikke inn. Da får vi bare sette av baki her, da. Det må bygges et nytt verste, altså. Dette går ikke an å ha, som ikke får inn alt utstyret. Uff. Du vet, de har ingen plass nede i Irland, da, som er stor. Som jeg kan plassere inn ting vi vil ha i. Så jeg må nok dessverre bare fikse opp, jeg. Sier en av dere der. Sånn. Skal vi få rygget den inn? 135 ble liten nå, ja. Når denne her drev og sveiva rundt den. Åja. Det følte ikke jeg med, men der holdt det på å bli en varselblinklampe mindre på den traktoren. Fy flate. Flaks at det gikk, da. Nei! Alle land. La døra, altså. Jeg kan gjøre det sånn, jeg. Vær så god. Sånn, ja. Men da var det greit. Nå er det ingenting mer som står ute som jeg tenker at ikke jeg vil ha ute. Masin skal få komme inn at nede i plassen sin som er laget av førn. Fordi at nede der synes jeg det er en ordentlig plass å parke inn i. Der inne er jo plenklipperen vår som er, og så tror jeg faktisk høysvansen er sett inn at der. Så da har vi, liten kan stå i sammen med denne traktoren. Og så flate, det har jeg helt glemt. Vi skulle jo sjekke om det trengtes kalk på det jordet borte der. Det skal jeg prøve å finne ut hvor det er. Jeg har tatt jordprøver som jeg har vært sendt inn. Så jeg skal ha svaret på iPaden min, altså. Da rygger vi Mr. Massey hit, cirka. Sånn. Ev! Skal vi se, da. Før jeg glemmer til dette her. Det er her. Det trengs lime, ja, ser jeg. Da vet vi det. Da er det neste gang så kan vi kalke med. Og så skal jeg få tatt mappet inn i GE, altså. Og så skal jeg fikse. For jeg kan vise det ikke om hver gang, folkens, før vi går til. Så her. Her, denne flekken her, får ikke lov til å gjøre noe på. Ikke der, og som dere kan se, der må hva i sted. Det er her. Og der var det jeg skulle prøve å grave, og der fikk ikke jeg gravd i det hele taket. På grunn til det at de ikke får lov til å eie. Så det synes jeg faktisk ikke noe om. Så jeg skal prøve å fikse opp i etter beste evne. Jeg regner med da at den oppdelingen til hva du kan kjøpe kan lett fikses i GE, slik at du kan eie rubbel og beta til hele mappen. Yes, yes, nei, men da fikk vi da en ny episode i LL da. Om det ikke ble som forventet, så har vi fått travet gjennom. Det ble litt spontan, så ikke noe godt planlagt. Men nå har vi en god del planer til neste gang. Vi skal ha på kalk, vi skal få prøvd å få opptatt i helgen.
Vi skal hente litt annet utstyr til dyr, og hvis vi heldige, så kan det hende da at vi kan si morgen til mø, og at vi kan kose oss med at vi har vært dyreeiere og fullverdige bønder. Så det, nei, men da, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!